connecting. Skill training completed. Active. Skill
droid is depleted. Droid is depleted.
Ana Flica bota. Se nå jeg her på taket. Dette det siste nye innlytting. Følg med nå. Hørte Bjartes mor ikke få plass her? Det synes jeg er ille. Hun burde definitivt hatt plass. Ja, dette er veldig dumt. Dette burde kommunen åpne opp i. Helt enig. Hallo, Jan. God dag, statsminister. Det skal vi ordne, det skal vi ordne. Jeg effektuerer, takk. Stian! Se hvor lett jobben min er blitt nå. Nei, det er ikke sånn det er. Nå er det kommunepolitikerne som har ansvar for å gjøre en heltemodig innsats for bedre omsorg og bedre skole. Høyre da. Droid is depleted.
Docking permission requested. Docking request accepted.